hyggelig å se så mange her når vi skal prate om motordel, og ikke historiske ting eller mye annet som har vært gjennom påfyll i løpet av intern. Så nå stiller vi i gult da, for det er liksom motordel i farven. Så på neste lørdag, når du ser noen gule med bare svart tekst her, det er noen gamle noen annerledes som har likt av logo, da er det oss motordel i folk også. Som kan hjelpe med hva det nå skulle være noe du lurer på, eller bare hilser på dere, eller hva der. Og sørge for at du får en fin dag på det. Altså, den lyden her. Vi har fått noen sånne der lydspøkelser. Det funket jo i stedet greit. Ja. Hvis jeg står her. Vi bytter på vi, Ida. Det gjør vi. Rett og slett. Vi deler jo det meste. Ja, ja, ja. Det blir ekstra koselig. Vi gjør det, vi står litt ekstra. Vi har begynt å kalle deg motordel og møte mellom kunder. Nå? Møte mellom motor og kultur. Og med hjerteflåt som durer. Det er derfor det har durt seg ekstra. La oss starte dagen med during. Ja. Ida heter jeg, og er en av prosjektlederne for Motordilla, sammen med Elisabeth. Noen av dere kjenner jo oss. Ja. Ja. Så hvordan startet det her, Elisabeth? Og store støkken. Ja. Her ser du oss ute i gata, da. Sånn som det blir når, eller sånn som det var sist. Og sånn som det blir i år også. Absolutt. Ja. Jo, hvordan dette startet, ja, det er, skjønner du, var altså, jeg må gå litt på siden først. Vi sitter på kontoret hos Jan Magne i 2015, sånn tidlig på vinteren. Så ringer Håkon Flisen, og så sier han at han hadde prøvd å få til en motorlag, bilens dag, men det var ingen som ville bli med på det, og det synes han var så herk. Og så sutter jeg til Jan Magne og sier at det er ingen som vil gjøre noe for motorfolk, det var skikkelig dårlig gjort, altså. Og så sier han, kan ikke vi gjøre det da? Det kan vi jo. Et kvarter etter, så var altså bilens dag etablert. Da hadde vi finnet datoen, og vi hadde finnet ut at det var vi. Og så satt vi i gang da. Og som en sånn frampek til da, det som var den 4. juni, 50-årsdagen til søsteren min, ikke spesielt populært akkurat det. Så var det premiere på den første Burning-filmen. Da så vi vårt snitt til å samle noen. Det var vel Håkon som stod i spissen for, eller Spilglass, var sponsorer til filmen. Så de ønsket å gjøre litt ekstra ut av det. Så da fikk vi med oss til og med en av bilene fra selve filmen. Jeg tror jeg ser den hvite som står. Den røde også. Og den røde selvfølgelig. Jeg tror vi må ha den der lyskasteren litt ut av lerretet. Lurer på om den lyser litt på den. Ida ut av lerret også. Sånn! Og det er kanskje ikke så lett for de som sitter helt foran her og ser du? Ja da. Jo, så fint! Hvordan synes du om at dere er litt sånn i... Ja, det går fint! Det går fint! Ja, ja, ja. Så... Og det ble her ble jo kjempesuksess. Det var mye, mye større interesse enn vi hadde sett for oss. Og det her er fra en litt annen vinkel, og det var så mye folk, og vi hadde jo rigget til på Burning, der hadde de jo servert jo svele og greier inne, eller på fergene, så vi hadde fikset med svele og ordnet, det duskregnet litt og sånn, men folk ville jo ikke inn, de skulle være ute og prate om biler, og de koset seg så fælt, og det var en som sa at endelig har nå motor blitt kultur, han var helt blank i øya, og jeg tenker, det var altså så fint. Mm. Og da skjønte vi at det er virkelig noe å jobbe med da, og gjøre noe for disse folka. Mm. Og som dere ser på det bildet oppe til høyre der, så var det jo allerede da rom for alt. Det var ikke noe at du måtte stille med en eller annen spesielt fin bil, spesielt type eller hva var. Motorbiler rommer alt, og det er det som er noe av det beste med hele greia, tenkte jeg. Og som gjør at det blir så mangfoldig da. Og da, vet du, helt igjen med bilens dag, når vi la den ut i... programmet første gangen, sånn så det ut da, våren 2015, sammen med Gabrielle, så blir motorlig, nei, bilens dag presentert. Så samler vi inn folk, inviterer inn på nett og lurer på om det er noen som har lyst til å være med å gjøre dette her.
og sitter og drodler og skal vi ha noen navn på det liksom? Og da er det Glenn Setre da, som sier at ja, motorbil, det var kanskje ikke så dumt ord. Og det var vi skjønt enige i, og dermed så var navnet satt. Det vi pratet litt om det når vi driver og lagde dette her, om så, hvordan begynte det? For du kan jo si litt om hvordan vi jobber i det. Ja, jeg var jo stod litt på stilinja helt i starten. Jeg jobbet på Kulturhuset. Men i 2018 så ble jeg kompanjongen til Elisabeth. Og når vi på Kulturhuset så skaper vi hverdagen vår litt selv. Vi lager jobb for oss selv. Vi putter ut følere og skaper nye prosjekter. Og da er det jo noe med å gjenspeile hva som trengs der ute. Eller ikke trengs kanskje, hva som frister. Og hvordan når vi flest mulig også. Det er også viktig. Vi når bredt ut. Så sånn er det med motormiljøet, at de er veldig entusiastiske og gir veldig mye tilbake. Ja, så da var jo gjenklangen i Burning-premieren var jo stor, så da ble det motor denne gangen. Så Årnes er jo ikke så veldig stort liksom, men man må jo begynne en plass, og de folkene som dere ser bildet her, det var de som var med til staten. Og da er det forskjellige interesser, alltid fra motorsykkel, amcar, europeiske raske biler. Jeg har noen fine folk i salen her som har hjulpet oss mye, som dreier med litt burning og gatebilsegment, da, for å si det litt enkelt, race wars. Og vi har folk som har jobbet med bil i all sin dag, mannen min blant annet og sånn da. Er man i slekt med oss eller nære venner, da er du i farzonen, så blir du kapret tvert. Men vi begynte å prate med de her da, og tenkte, hva vil dere ha? Hva har sånn vært fint å putte inn i Årnes? Og hvordan kan vi få brukt denne plassen? Så det her var på en måte det første bildet av gjenget. Og det her var de første plakatene vi lagde. Da hadde vi ingen bilder fra noe vi hadde gjort før. Så det bildet nede til høyre, det er ikke så lett å se på avstand der. Det var liksom det eneste autentiske bildet vi hadde, for det var en amcar utenfor pakkehuset. Alle de andre var bilder som var sånn illustrasjonsfoto, som kunne fortelle om hva som man kunne vente seg. Og Lillegul hadde vi da fått klore tak i etter å ha jobbet intenst for å ta tak i den karen der som aldri svarer, men som var veldig fin av når den endelig kom. Og som var jo kjempesuksess. Og det ene drar det andre med seg. Så dette her var da starten. Vi måtte smile litt når vi så første kartet vårt. Her står gatenavn opp ned, og ja da. Men det her var starten på noe fint. Så vi fikk kart over Årnes, og vi fylte hele Årnes allerede de første årene. Men som dere ser på lista vår, så har vi til og med en åpen plass. Så veien blir til mens man går. I år er det ingen åpne plasser. Nå har vi fått noen luksusproblem, at det er liksom, hvor skal vi gjøre disse da? Ok! Og så har vi jo det fine, ja, går tilbake igjen der. I sentrum, nede ved det rosa huset, så jeg klapper folk å vite det uansett om de kommer herfra eller ikke. Der står Erik Engen gjennom dagen og intervjuer de som har noe å vise frem da. Om det er smått eller stort, om det er motorforhandlere, eller om det er entusiaster som har sitt å vise fram. Og han er et funn, altså. Han har jo en radiostemme og snakker på inn- og utpust og bare blir fôret med litt grann vann og noe å spise i løpet av dagen, så går det på full maskin. Han kommer i år også. Og samarbeidet med Kulturhuset er jo viktig. Ja, veldig viktig. At vi har Kulturhuset i ryggen. Og som dere ser, så står Aksel bak i teltet sitt og får lyd ut i sentrum. Og det som er gøy da, er at det er kommunen som jo er bak Kulturhuset igjen. Så det at en kommune gjør sånne, eller rettelegger på sånne arrangement, det er høyst uvanlig, for kommunen pleier å være en
vanskelig part å forholde seg til hvis man ønsker å arrangere motorarrangement. Så når vi presenterer det, så blir det bare sånn, hæ? Kommunen sa det? Og da var det sånn, ja, ja, vi jobber i kommunen. Og da, det er jeg faktisk innmari stolt av, å kunne fronte Nes kommune på den måten her. Det er kjempefin omdømmebygging for en kommune som viser inkludering og mangfold, og som har plass til alt. Så ja, det er jeg skikkelig stolt av. De bildene som er her, det er bilder fra den første gangen, altså fra noe senere, som vi har hatt på Stand Oslo Motorshow. Og de har jo nå lagt ut på Facebook og spurt om folk kjenner seg igjen, så de er det folk som skal komme og hente da, i år, så de kan henge dem i garasjen sin eller hjemme, eller hva de har minner fra tidligere tider. Og så måtte vi ta med litt skryt da. For vi begynte jo i 2015, og så fortsatte vi i 2016, tok to år etter hverandre for å etablere det, og så gikk vi inn for å gjøre det annet hvert år. Og det har vært absolutt gøy. Og Lillegul, dere ser panser på den bak rampa mi på bilen der, på bildet. Og da, han kom tilbake året etter også, og da fikk han med seg den nye Mustangen i Norge. Og det var første gang den bilen ble presentert for et vanlig publikum på Motorlila. Jeg trodde jeg skulle ramle av stolen når han sa at jeg skulle få lov til det. Og så fikk vi ikke lov dagen etter. Og så var det frem og tilbake en 2-3 dager, og så fikk vi lov. Og det har vært noen sånne. Men når vi får de omtalene her da, og folk er kjempeglade etterpå, og du skjønner at det her når noen, og det gjør noe for noen, og det spiller en rolle, det er fint det. Absolutt. Taler liksom for deg selv det her. Ja, en gigantisk suksess. Der er det jo nå en litt nyere guling nede i midten av bildet, som var liksom siste årgang gulinger, som vi kaller oss også på folkene. Og butikkfolka, de har jo også gjort sitt, så det her var Stil og Sjarm som hentet inn en liten folkong fra inni butikken sin til Motorlila. Så det er ikke det at det ikke folk legger inn en innsats, liksom. De blir sniket inn i Amfi her. Nei, en tid. Nei, oi, det er feil. Ja, ikke sant. Og det er jo masse som skjer, så Brannhistorisk forening har jo vært med så å si hele veien, og har utviklet seg mye fra 2050 til nå. Og det er så gøy å se hvor de, at de liksom har fått et ordentlig lokal, og at det, ja, at det blir bygd opp da, at de smuldrer og blir solgt og forsvinner. For det her er virkelig et helt spesielt arvestykke faktisk i Brannhistorisk forening. Det er svært få om noen kommuner som har en så komplett samling av gamle brannbiler som det vi har. Og dokumentasjon. Det finnes sånne sirlig skrevne gamle brev med fyllepenn, hvor det står at man kjøpte inn en brannpumpe til 5000 kroner eller hva det var. Og liksom derifra oppover til det som er nå. Så de har altså så... Denne samlingen er helt kjempefint, så ta en tur opp til Rune og hils på dem når de er der og jobber. Og det er jo masse amerikaner da. Bort ved pakkhuset så blir det jo fullt amerikaner. Og du, den nye... Ja, så har det blitt tørka støv av en amcar-klubb fra 80-tallet, som Dag Tveter har stått i spissen for å samle sammen igjen. Så i år så er det reunion for dem. Han har ringt rundt til alle medlemmene sine og skal samle alle fra klubben som ikke akkurat nå husker hva heter. Men det finner vi fint ut av. Det blir stående på programmet. Det gjør det. Og sånn kan det se ut i gata da, når det virkelig koker. Og det er altså det morsomste. Ja. Så her er bare litt sånn bare for å sette stemningen, Biller. Til høyre der, beklager jo kvaliteten, den er forferdelig dårlig, men det var liksom essensen av Motorlila med Sea Kingen som kommer. Ja, kommer oppi der ute, sklien oppover Glomma, skal møte Mjøsvokteren nede på elva. Hører lyd fra Dreikstre som har startet, og det er folk overalt, og sola skinner. Og... Nei, fy søren. Da har vi gjort noe riktig da. Og det er smått, og det er stort da. Og folk kommer og setter seg ned og bare er liksom, og finner andre entusiaster å snakke med. De her kommer igjen i år, blir stående bort på pakkhuset, bøllestuk. Skikkelig fine biler.
Den oransje blir brukt til daglig, så hender den ser nedi årene seg. Og vi får besøk av Mr. Bjul. Det her er en spesiell type motorsykler som er ganske vasse. Det er ikke så mange av dem i Norge. De blir stående bak Rådhuset på MC-området. Så får vi bil som vei da. Ja, i fjor så, nei, for fjor så hadde vi tre par som valgte å gifte seg på Motorlilla. I år så har vi ett par med oss, veldig, veldig glad for det. Da rigger, eller menigheten er med oss, og det er vielse med prest. Og så kjører de inn med bilen sin, blir via oss. Ja, se her! Det er jo utrolig romantisk. Veldig, veldig fint. Og så har vi den rosa, den kommer kanskje på neste bilde. Men det var jo det var kirkekontoret som spurte om vi ville ha drive-in-vielser. Og det er jo så gøy da, når andre tenker at motordeler kan være med å gjøre noe for dem, eller at det kan være en arena som de kan ha glede av. Så vi var jo veldig glad når kirkekontoret kom. Og dagen etter, ja faktisk, det kom på søndag og meld fra dem, vi blir med neste gang. Så og det er det. Og så har vi rosa bil, ja. Vi har jo kontroll på veldig mye. Det skal sies. Det aller, aller meste. Men når vi da oppdaget at vi skulle ha tre vielser, så burde vi hatt en sånn følgebil til dem. Når de kjører rundt i kruseruta i Årnes. Og den hadde vært fint om den var rosa. Og det her er liksom bare sånn symbol på enkelte situasjoner som vi bare tenker at det burde vi kanskje ha tenkt på før, eller hvordan løser vi det? Og vi så rundt, det er ikke mange rosa biler, bare så dere vet det. Det er en sånn bleikrosa, sånn Mary Kay-bil, men den var nesten litt sånn farmrosa, så den egnet seg ikke, nok romantisk nok, liksom. Og så så vi en som kjørte for, vi klarte ikke å få tak i nummeret på den, så vi visste ikke hvem som hadde den. Så kommer det en melding inn da, i mailboksen til Motorlilla. Jeg har en liten bil, kan få lov å stille ut hos dere? Rosa bil! Og det var en jente på 18 år som akkurat hadde fått lappen. Hadde en rosa perlmorslakert liten godteribit av en bil. Med flaggfester og alt. Også hun kjørte foran brudeparet gjennom kryssrutene da, tre ganger i løpet av dagen. Alt tru på jord. Det var dagen før den kom. Så det er noen sånne der bransjelukninger som dere ikke vet om. Litt sånn Anna ute rolig på overflata, helt kling gjerne nå. Men det er jo sånn det er. Så, ja da. Men det er trevlig. Men for å få folk til å komme til Motorilla da, kan du si noe om det? Gjære. Da gjester vi selvfølgelig Oslo Motorshow. Så beskjedende er vi. Første året hadde vi med oss en liten mini og en stor elg som er liksom sydd og stappa full av halm. Fullsize da. Ja, det var viktig. Så det er et viktig frampek for oss at vi hver oktober før året før vi skal i Gryn, så har vi et fin stand på Oslo Motorshow. Og vi får veldig mye oppmerksomhet. Veldig dårlig bilder. Ja, det er sant. Det her var i oktober i fjor. Se så videre. Den banneren henger forresten nå langs E16 og skal lokke til oss publikum. Og for to år siden, så er det 2,5 år siden, så vant vi jo pris også. Ja, to. To priser. Beste, fineste bil og beste stand, noe sånt. Han fikk begge to. Han fikk begge to. Men de ble jo invitert til neste uke Stjørdal, for vi hadde så bra fan. Sånn var det, hørte du hva Elisabeth sa. Ja, det er bra. Glemmer at vi har igjen ikke noe. Ja, det er bra tur. Så i år så står Porsche i sentrum. Det var den som da vant. Ja. Den vant to priser. Den fikk publikumsprisen, og det var helt uhørt. Skjønte ikke noe hvordan den kunne vinne publikumsprisen, for det skulle egentlig ikke gå. Da har du sjokket hele Oslo mitt og nå.
Men man er gode selgere, skjønner du. Vet ikke hvem du skal stemme på. Skriv på den her så lenge til du finner noe annet. Kommer jo ikke, nei. Skal ikke kjimse av et lite sted, skal jeg love deg. Aktiviteter, det kan være så mangt. Og som Ida sa, så hadde vi jo Porsche på stand i fjor. Og det var som frampek for at Porsche skal komme med en del biler i år. Vi har antydet 20-30 biler fra Porsche-klubben Norge. Og så håper vi at vi klarer å få til en del biler som kanskje ikke er i klubben, men som fortsatt er Porsche. Som har lyst til å møte opp på Eurosenteret på Vormsund og bli med å kjøre kortesje til Årnes. Og vi er sykehjemmet før de kommer inn i sentrum og blir intervjuet. Og andre aktiviteter vi har hatt er jo Statens Vegvesen. De kom tilbake igjen i år. Det er vel tur, 6 år siden i året. Ja. Så hvis dere lurer på hvordan det er å bråstoppe eller å velge, så er det bare til en tur bort dit. Da ser han i ruttetur sjokolade. Bråstoppe, jeg tror det er 30 km innan. Det er ikke høye farten. Krever sin mann. Så det kan dere finne ut. Og i år får vi skikkelig Lego-res. Nå har vi en samarbeid med Lego-butikken, og de har pratet med Lego Norge, så de kommer med event-legoen sin. Det kommer 8 paller med ting til Lego-bygging. Med ramper og masse fine teknoklosser, og det blir bra premier og mulig rart. Og her er det ingen aldersgrenser, kan man si. Da får man litt normale øyne da, når man kan bygge og konkurrere. Jeg får det i hvert fall. Og nesodan med alle søte folkeungene sine kommer. Og i den sammenhengen så kan vi jo si at kulturskolen skal dekorere en fin liten boble pick-up som jeg har fått fra Høggern på Herværåsen. Som skal bli blomsterkasse i Årnes sentrum gjennom sommeren. Så hvis dere trenger sånn skikkelig søtt bilde dere skal sende til noen, så er det bare å gå bort dit og så ta en selfie med den bobla. For det kan bli så. Og så god oppmerksomhet. Og her kommer det til å bli sånn rock'n'roll-kafé for de som er på sykehjemmet, som ikke kommer seg ned til sentrum. Sykehjemmet har tatt kontakt med oss og lurt på om vi kommer forbi. Så de stiller da med kaffe og vaffel for de som har med seg bil og stopper. Så der er det fra 11:30 på lørdagen og en halvtime, times tid. Da er det nok. Og dette her har vi hatt. Ja, dette er jo den store stoltheten vår, øverst i høyre hjørne der. Når Sea Kingen kom flyende innover Nes og blåste sanda ut av plassen og landa, det er høydepunktet. Og for alle barna så er det selvfølgelig Elias da. Da har vi på nederst. Det er jo mjøsokteren som har forsvinnet litt dårlig. Ja, ikke sant. Nemlig. Ja, for der var det litt sånn rosa bilfølelsen, kan du si. For vi skulle jo ha den ned, og så var det jo litt flom innimellom på den tiden her. Så vi drev og målte høyden under Vormsundbrua, for å sjekke om den mjøsokteren kom under brua. Og så måtte vi overtale Glommen og Lågen til å skjønne at den båten greier nok å kjøre gjennom når det er flom, for da renner jo vannet nesten oppover Vorma, ikke nedover. Så det var en skikkelig dialog, men vi klarte det da. De kom. Og vi kommer uten Elias sammen, for det er så mye strøm i Glomma, så vi kan ikke ta med den, for det vil ikke gå bra. Og jeg argumenterte at jeg har sett den på Oscarsborg, men kjører og da flå og fjæra mye mer strøm der enn i Glomma. Ja, det hjelper ikke. Og så var det noen som syntes det var for gærlig da, så kom den likevel. Da ble jeg glad. Og unge var jo helt sånn, nei, det var kjempesuksess. Og så er vi oppe i bibliotekhusen. Det er bøker på jul, så det er jo en kjempefin aktivitet. Elisabeth, som jobber her, ja, som nå jobber på Lillestrøm, hadde lesestund med biblioteket. Og vi har hatt utstillinger. Dette er bilder fra Bilkirkegården i Sverige. Nærheten av Tøksforskjøret. Det må dere ta med en klipp i salt, altså, meg og mann. Det må ikke bare stole på uten videre. Men Nils Johansen har tatt av masse fine bilder derfra og hadde en nydelig utstilling i galleriet. Og vi har hatt folk fra Våler. Door Slammers heter de. Og det var det voksne karer som hadde med seg ungdom, som skrudde og satte i stand gamle biler. Så de kom ikke med bilen på henger, for de hadde ikke greid å få den ferdig. Men de var på god tur da. Men det var en fin gjeng altså, og det initiativet mellom
generasjoner å kunne samarbeide om noe sånt nå, det er så verdifullt. Og det treffer ofte de som ikke nødvendigvis spiller fotball eller går i korps eller noe sånt nå. Så det er noe som i hvert fall ikke bør bli mindre av, mener jeg da. Her er det unge folk som lagde konkurranse. Hvor fort klarer du å bytte hjul? Og vi har hatt radiostyrt. Masse små radiostyrte biler, og de er altså det søteste. Og de voksne folk har meg helt ihuga, så jeg driver med anlegger veier. Det er ikke noe tøys, det må jeg gjøre skikkelig. Det er gravmaskiner og lastebærer alt. Og by the way, lager jobb til oss selv. Yeah. Vet du hvem som skuffet det sanda der oppe i hengeren igjen? Det var Ola og Jan Magne fra Kornurus. Og jeg tror vi skal få den ut. For da fikk vi, det skjer jo ting i livet, så da var det en bisettelse i Kulturhuset på den fredagen. Så vi hadde en time på å få, hvor vi måtte få da rønningen, som var selvskverdig med å bidra med sånn, til å komme og tømme den, og få det oppi der, og få skadd, og så lagt som ingenting. For alt skulle være rolig og pent, og ikke noe bråk og sånn. Så det er noen ting vi husker bedre enn andre. Men det gikk jo innmari fint, og det ble veldig bra. Og sterke hjørne av, i hvert fall noen av oss. Og Streetcar Event, de lagde jo det showet nede i kjelleren i parkeringshuset. Med laser og røyk og full pakke. Det var nesten noen Oslo Motor Show, det. Det er bra å jobbe, ass. Ja, det kan vi prøve. Og så har vi hatt ulykker. Vel å merke godt regissert ulykker. I samarbeid med utrykningsetatene, fordi grunnen til at vi har gjort det er at vi tenker at hvis man først kommer en ulykke, og du har stått på sidelinja og fått vite hva er det lurt å gjøre når du kommer dit, så kanskje du har noe med deg litt bak øret som gjør at du vet at du må sikre stedet det første du gjør, så ikke du blir påkjørt selv eller at noen flere krasjer i det. Så det å lære noen, så da hadde vi en fra brandvesenet som sto og kommenterte hele veien hva det var som foregikk under ulykkene. Og så kommer man og klipper og tak og bærer ut folk av... Ja. Der er elgen, som dere ser. Den grå sakkosekken der. Og så kommer brandvesenet og så bare sånn... For den veier jo ingenting. Så det var ikke noe sånn der tungt, måtte ikke kroken av sveien av sånn, nei. Så det ble rimelig komisk. Og så hadde vi jo brandbilkonkurranse nede der da. Liten mot stor, ny mot gammel. Ja. Det ble en ganske rått parti for seg da. Men den lille dillisen, tror jeg det var de brukte da, den hadde utrolig bra rekkevidde, altså med tanke på sin tids teknologi. Så dusja vi som satt på her. Det var ikke så snill. Det var litt feil vindrag, kan du si. Det var stryketørre hele gjengen. Ja, så er det jo viktig for oss å ha bittelitt grann økonomisk grunnlag. Det koster jo litt det vi holder på med. Så vi har et godt samarbeid med Proffmarkedet, som må betale for å stå på stand hos oss. Ikke en kjempestor sum, men en symbolsk sum. Men det fører liksom, det er prikken over i-en. Fører noe fint med seg. Og så har vi litt, noen få kroner som vi kan bruke. Men prosjektet vårt går selvfølgelig i null. Mm. Er det noen smakebiter? Ja. Da er det intervjuer av, ja, dette er Kjell Jevne fra henger.no. Dette var i fjor. Mm. For de får lov til å presentere seg og firmaet sitt på over høytalen i hotspot. Se da. Ja, det er en potensiell kunde. Og noen kjendiser fra bilverden også. Den her var jo med på Top Gear sin tur til Island. Så den kom Toyota med et av de første årene. Så det er gøy når de klarer å få tak i sånne ting som ikke er for verden, sånn som du bare ser på TV, og så plutselig så står det og går nesten. Og her ble det litt ramaskrik, kan du si. I og med at mannen min jobbet i Subaru og hadde da tilgang til en helt ny Subaru. Som han tok med hit, og som ikke engang var delt ut til forhandlerne. Da ble det litt fra balder, men det gikk fra det også. Så vi har... Ja, vi har jo strekt oss litt noen ganger. Ja. Og så er det noen
som er litt mer nostalgisk i uttrykket, men som har en annen servicegrad og litt, ja, tar tida på en litt annen måte enn de også som er stresset. Så her får du liksom hele pakka. Og hvis man lurer litt på opplæringsmuligheter, så er det jo nå blitt etter hvert flere av de store kjedene som kjører opplæring innenfor sine egne systemer. For å få gode mekanikere og få gode folk til å reparere bilåret. Så her var det en simulator hvor du kunne få testet ut litt forskjellig. Og det kommer også i år, da kommer opplæringskontor med lastbilgass. Det er en sånn opplæringskontor for service og samferdsel. Ja. De har Last Vegas, ikke last, men Last Vegas turné for å feire lærlingene som nå er klare til å skulle ut og begynne å kjøre. Og et av stoppet i år er på Årnes. Så de har med eget band og greier. Og de har med seg en dobbeldekker fra posten, og de har med kjempegige kranbiler litt forskjellig for å vise hva man kan lære seg å kjøre da, hvis man begynner å, eller hvis på tung bil. Og så vil Toyota og et lurpanel til som vil snakke om sine systemer. Og det å tenke er viktig. Hvilke muligheter finnes? Jeg ønsker å gi dem da. Og uten samarbeidspartner, da har det gått dårlig i dag. Helt klart. Vi har med oss, skal vi se, er vi... Ja, stemmer. Da ser dere reklame på siden, både for Motordila og Elkjøp. Vi har med oss Pakkhuset. De er veldig viktige. Kameraklubben har vi med oss, så vi må tenke tilbake, vet du. Ja, ikke minst. Og de kommer i år med elektrisk maskin. Pick-up var det. De er kjempeviktige, og de hjelper oss med gjærer og... Ja. Og ikke minst Brannhistorisk forening, som stiller med vakter. For vi må jo sperre av hele sentrum, og så de ikke uvedkommende kommer inn i området. Så de stiller med vakter, og ikke minst utstilling da. Så i forfjor så var det, vi tar ut alt vi har, var det en som sa. Og da var det Tom Brodd bare, nei, det er mye. Men det var nesten, ja. Mm. Ja. Alle begynner et sted har vi skrivet. Og det er jo fordi at i det her varierte motormiljøet som er i denne kommunen, så er det motorsport av ymse sort. Og vi har folk som har begynt i det små, som startet på bilvasken som vi hadde her i biblioteket for, ja, 16 år siden. Og fikk skrive sin første autograf. Og som nå er proffe sjåfører. Til venstre der så er det en av Sandberg-gutta, Alf Marius, og det er storebroren hans, Oskar, som skrev den første autografen. Takk! Og de kjører nå i Tyskland blant annet, og det er bare så utrolig gøy, altså, så det går an. Og Vilde Marie Holt i midten, hun er jo i verdens, om ikke, jo, på enduro, og gjør det så bra. Utrolig kult. Hun er vel i Portugal nå, ellers hadde hun kommet i en tur. Og så er det Buldre Racing Team som driver med buldring. Drifting, hva sier man? Drifting, buldring, med time attack. Drifting, alt, tenker du, på fire hjul på banen. Time attack, drifting, alt med fire hjul på banen. Det er så fint med sufflører som jeg ikke husker i navn. De er fra Skjævig da. Sånn at vi har folk i Nes som bare gjør det bra da. Og det er mange som er på vei opp dit, og som har talenter og muligheter. Og det er så gøy! Det synes jeg vi skal bare være skikkelig stolte av, faktisk. Så vi har hatt et område for motorsport hvert år. Dette er noen av de vi har hatt innom. I år kommer det til Dragres, fordi at de kjører løp selv på, eller har arrangement selv på Gardermoen denne helgen. Men vi får... noen sånne grustak-resere, Formula Offroad, et paradis, og vi får den nede til venstre der, er noe skikkelig genialt. Hvis du har lyst til å begynne å kjøre baneresing, men ikke har hverken mye penger eller pipebil eller noe, så kan man starte veldig på bånd med en bil som ikke koster så mye. Der er det fartsgrens oppover. Man bør ikke kjøre fortere enn 80 km.
Det er på bane, du må kjøre 8, 12 eller 20 timer, tror jeg. Det er sånn der skikkelig endurance racing. 6 personer kan være på teamet. Blink en gang setter inn beltebøyler. Og det er begrenset med kjegler, og kjører du ned kjegler, så må du betale 500 kroner til Barnekreftforeningen. Så det gjelder å komme seg gjennom løypa, tryggest mulig, og fullføre. Og det er Funsport Norge som har startet det her, og de kommer også med bil og skal vise hva de driver med. Og jeg gleder meg altså så fælt til det, for det er noen fantastiske folk. De har lag hvor deltakerne ikke kommer fra samme land, de skjønner nesten ikke hva de sier til hverandre, men de kan skru bil, de kan kjøre, og de lager et lag. De hadde et debutantlag hvor yngstemann var 65 år. Så aldri for sent. Eldste var 83, tror jeg. Så det her er bare å kaste seg ut til. Det er så fint, altså. Så det har bare det her motorbil-lisensen. Det er for alle. Det er på en måte så lite begrensninger. Eller hvis du har handicappet, mye virker ikke akkurat som du har tenkt deg. Da skal man ikke bare sette seg ned og... Ja, det skjer det. Da bygger man om handicap-bilen sin til en som kan kjøre på bane. Kristoffer kommer også og forteller om det, og hva han har gjort med sin bil. Ja, uten mat og drikke. Vi samarbeider godt med handelsstanden. Ånerud stiller med cupcakes med årets tema. Det var jo snakk om Lego i år, kanskje? Ja, skjønner du med Lego? Ja. Så har vi jo kaféen på Kulturhuset, som flytter ned i sentrum. Vi har Bondesmarked, og de andre spisestedene da, på Årnes, som vi gjør en liten hands up for nå. Kommer det mye folk til Årnes? Jo. Nei, nå gikk vi feil vei. 2020. Vi jobber jo i 2 år med å planlegge. Vi starter å lage årsjul nesten mandagen etter Motorvilla. Så også gjorde vi i 2018, og så stengte hele landet ned. Ja da, da var vi ikke så veldig fornøyde egentlig. Men vi måtte jo bare på et eller annet tidspunkt finne ut av kan vi ikke. Og da ble det altså kan ikke. Men sånn var det, og det var ikke bare vi som ble rammet av det her. Men... Da må man bare tenke at ok, da hadde vi en veldig god oppskrift på noe som kunne bli bra i 2022 da. Så da kanskje det var litt mindre å gjøre da. Så da hadde vi hvertfall noe å begynne på, så da var det å hoppe frem til neste gang. Så her fra 2022. Det var Ola som ringte, jeg fortalte den etterpå. Vi lager områder rundt omkring på Årnes for at alle skal kunne finne noe sted som man tar på. Så man kan... sånn, ja. Som, hvor de kan parkere sitt. Og det her er fra motorsykkelparkeringen i 2020. 2022? Ja, selvfølgelig. Takk, ja. Og det her er representanter for andre. For nå kommer vi snart til kortet vårt, tenker jeg. Ja, da er vi over. Ja. Her. For dette her er årets kort. Så begynner vi å nærme oss slutten på vår prating i dag. Det har vi jo lagt ut, så det er faktisk ferdig. Så nå er det bare noen ting som dukker opp som vi må finne ut av hvordan vi får plassert innenfor eksisterende områder. Og få gjort så flest mulig for plass der vi skal. Og vi har mange områder som er litt alle plassene, så hvis dere vurderer å komme med et eller annet av kjøretøy, så er det noen som tar imot og hjelper å få parkert og sørger for at plassen deres er ledig hvis dere er med og kjører kortesje, som vi håper så mange som mulig blir på, men så får man parkert når man kommer tilbake. Og det kartet her, nå står veien riktig veien, og tall og stemmer, og vi har tatt mye mer plass enn det vi hadde til å begynne med. Og vi har pratet med alle gårdeier og sånt, for å vite at vi får lov da. Så da alt er, i og med at vi er i kommunen, vi burde gjort det eller så kan du si, men alt er tegnmåter rett og slett, og med, vi følger alle regler. Børneringen som er nede ved parkeringsplassen til Elvekongen, den blir ivaretatt av de to, ja, siden der, og Norsk Bilsportforbund,
som sørger for at alt av forsikringer og sperringer og sånt er innenfor de regler vi må forholde oss til. Ja. Og i år så blir det også sommerfestivalen til Kulturskolen. Mm. De blir stående i bakgården med, det er ikke bakgården, men med Bunnpris og ved Ånerud og Bunnbakka der. Der kommer de til å ha egen scene og kommer til å lage liv og røre fra scenen sin. Da skal alle fra Kulturskolen opp på scenen der. Så det er nytt av året. Det blir spennende. To arrangementer sammen. Og scenen vår er jo i krysset rett utenfor rådhuset, der det er liksom, når vi snakker om intervjuer og sånt, så er det, blir det, så setter vi opp høytaler og sånt der. Da har vi egentlig pratet oss igjennom det grøftet, liksom, hvordan det startet, hvordan det har gått etter. Vi får jo spørsmål ganske tidlig om blir det noe i år, og så blir de skuffet at det var ikke i år, nei, det er ikke ført neste år. Og vi har valgt å ta annet hvert år av den enkle grunnen at det er veldig mye jobb. Og vi vil at det skal være et program som inneholder noe nytt, sånn at når dere kommer, så får dere noe nytt. At dere vet hva dere kommer til, men det blir ikke bare det samme. Det skal være noe som er forskjellig fra gang til gang. Kjempeviktig. I år så er vi så mange som 50 frivillige som stiller opp og hjelper til. Bare noe er mye jobb. Så vi må passe på å få tatt et nytt bilde i år, ja. For nå har vi mange gulinger. Og noe av det som gjør at jeg synes det her er så gøy, som det sto på det første slide nå, det er et eller annet med motorfolk. Det er en sånn vilje, eller en velvilje, det er en varme, det er lett å si ja. Det er liksom en sånn, hva skal jeg si for noe? Ja, men takknemlighet er kanskje fordi at ikke det er det det skjer mest for. Men det er på en måte noe med det engasjementet og den entusiasmen da. Som folk prater om at, den bilen min, vet du, har du sett? Og jeg har lyttet den forgasseren her. Sånn at de er så ivrig, og det er så deilig. Jeg skulle ønske at det kunne smitte over på oss i litt andre sammenhenger også. Fordi at gleden over å kunne ha noe å møtes rundt, og snakke om, og mimre om, og kunne reise på tur med. Men det er veldig ofte veldig mye stå og rolig og prate, da. For det er nesten er det konfliktste, da. Så det har bare blitt så utrolig glad i disse folka. Så det, ja. Ja, skal vi takke for oss, da? Ja, det kan vi gjøre, vet du. Det gjør vi. Vi gleder oss til neste lørdag. Mellom 11 og 5 så durer det i hele Årnes. Håper vi ser dere. Ja. Takk for nå. Tusen takk til dere ekstra durende damer, altså fy søren hva dere har fått inn. Jeg visste det jo, men likevel å få se det sånn, det er ekstremt imponerende. Og så, som dere helt sikkert vet alle sammen, så har disse durt videre fra noen av sine jobber til andre jobber. Men det er jo ikke akkurat sånn at dere slipper motorbilla av den grunn. Nei. Nei. Men i hvert fall så setter vi veldig stor pris på at dere har vært her i dag og fortalt om dette. Og delt minnene deres med oss. Så vi vil gi dere en liten minnebok. Tusen takk. Så tusen takk. Og så gleder vi oss til at dere skaper og sprer enda flere minner i fremtiden. Og nå er jo motorgilla, det er jo bare en uke til. Så at dere kom hit i dag, midt oppi alt, det er ganske utrolig, altså. Nå er det siste fredagspåbjul for sesongen. Og jeg ser jo at mange har tatt sommerferie allerede. Så ekstra tusen takk til dere som kom i dag. Og så ses vi på fredagspåfyll til høsten, og så ses vi ute i gatene, både nå og neste helg. Er det Ola igjen? Nei, tre kvarter. Perfekt! Tusen takk igjen til disse fyrverkeridamene!